Jeg regner med at du nå har lært deg durskalaen ved å starte med andre finger, så vi nå kan ta det et skritt videre. Og det vi skal se på nå er rett og slett ulike veier fra den første til den siste tonen. Og vi skal nå dekke faktisk et område fra første bånd til tiende bånd. Ved å spille tre ulike veier opp. Fra A-tonen på femte bånd på sjette streng til A-tonen på første streng i femte bånd. Så, og det her kan selvfølgelig flyttes rundt. Så en A-dur-skala som vi lærte i en annen video, eller som du kanskje kunne fra før, er da som det her. Det starter med andre finger. Det jeg spilte der var jo da A-dur-skalaen to ganger, eller over to oktaver, så jeg spilte først. En oktav, og så gikk jeg videre. Til neste A. Så fra sjette streng til første streng. Eller motsatt vei, selvfølgelig. Så det er en vei å gå. Nå skal vi vise en annen vei, som vi kan gå fra samme tone, starttone, til samme sluttone. Akkurat de samme tonene, men en litt annen, vei, rett og slett, opp. Og den starter sånn. Da starter jeg med lillefingeren, og så går jeg på neste streng nå, andre bånd på femte streng, fjerde bånd og femte bånd. Og så går jeg fjerde streng, andre bånd, fjerde bånd, tredje streng, første bånd. Opp til A igjen, så jeg har gått en oktav opp, syv ulike toner, så altså så kan jeg fortsette derfra til fjerde bånd, også på tredje streng, så går jeg til andre streng, andre bånd, tredje bånd, femte bånd, første streng, andre bånd, fjerde og femte. Så fra starten. Så nøyaktig de samme tonene som når jeg gikk. Området rundt femte, syvende bånd. Men nå gikk jeg da ned, i stedet for å gå da til, det som skjer da, er at jeg, i stedet for å gå til andre tonen på syvende bånd på sjette streng, så går jeg til andre bånd på femte streng i stedet. Det er samme tone. Så jeg bare forflytter toner til andre steder på gitarhalsen, så jeg får de samme tonene, men på et annet sted. Så, en vei opp, A-dur-skalaen, første veien, og her er andre veien som vi har lært fra før. Så skal jeg lære deg enda en vei opp, hvor jeg da beveger meg mer i retningen her. Da starter jeg med pekefingeren på femte bånd, og så spiller jeg syvende bånd og niende bånd. Så her må jeg strekke litt på fingrene. Om du bruker andre finger eller tredje finger her, det kan du velge litt selv. Neste streng, samme, femte, syvende, niende bånd, og så kommer da fjerde strengen, samme tone som jeg, når jeg går den veien, men nå har jeg da gått
akkurat de samme tre tonene på tredje streng. Og så går jeg til andre streng, syvende bånd, niende bånd, tiende bånd. Da jeg oppe på A. Siste A-en i der. På andre streng. Så kan jeg fortsette å spille noen toner oppe på første strengen nå, men da beveger jeg meg videre, videre oppover i oktavene, kan du si da. Fra starten. Første finger, femte bånd. Over to oktaver kan jeg gå tre ulike veier på gitaren. Og da dekker jeg et stort område av gitarhalsen, og det er jo veldig nyttig hvis jeg for eksempel vil spille litt soloer og sånne ting. Så det å lære seg de posisjonene her er ganske smart. Og så er det en veldig god øvelse også, for jeg får ulike fingersettinger på de ulike strengene i de ulike posisjonene. Jeg skal spille gjennom alle tre. Hvis jeg vil. Så her er det mye å kose seg med og øve på. Så lær de ulike figurene først, og så prøv å sette de sammen. Kanskje gå opp den ene. Og ned den andre. Prøv opp den ene, ned den andre, og blande de litt. Og igjen, øve på, spille melodier, improvisere, lage soloer. Så er det bare å kose seg. Og bruke durskalaen til å lage melodier med. Og soloer. Man kan også, hvis man ønsker å spille i moll, så mange som spiller rockegitar, mye rockemusikk går jo i moll. Det jeg kan gjøre da, er rett og slett flytte hele det systemet her, til at starttonen min blir tre toner, tre bånd lenger bort. Nå blir det litt mer avansert, altså. Tre toner lenger bort, hvis jeg flytter av A-dur-skalaen min, bort tre bånd, da kommer jeg til en C-dur. Og det kan jeg bruke hvis jeg for eksempel har en rockelåt i A-moll. Så har jeg noe i moll, så flytter jeg hele det dur-system, dur-skala-systemet som vi så på nå, som vi lærte, som dekker ganske stor del av gitarhalsen. Tre bånd lenger bort, så får jeg moll-versjonen. Så A-dur, starter jeg på femte bånd. A-moll, starter jeg på åttende bånd. Akkurat samme. Det er for de som har lyst til å ta det enda et skritt videre. Så mye gøy man kan ha med skalaer, god øvelse og mye nyttig man kan bruke til. Så lykke til og spill på!